Nå vi inne i komponisthytten til Edvard Grieg, faktisk. Litt spesielt å få låse opp her i dag, men her ser vi arbeidsbordet hans. Blekkhuset, skrivesaker, pianoet fra Brødrene Hals, som han da kunne teste ut komposisjonene, og ja, så det en chaiselong her, det en liten hagestol og litt forskjellige møbler. Da ser vi jo Griegs komponistbord der fremme. Her hadde han en fantastisk utsikt, og vi ser jo pennesplittene, og vi ser blekkhus, og noe til å tørke blekk med, linjal og litt forskjellig. Så her hadde han jo da notepapirene sine også, og det var jo hans skapende hjørne dette. Og så det denne steinen som ligger midt på, og på papiret hvor det sto at hvis noen bryter inn her i hytten, så ber jeg om at de skåner notene, for de har bare interesse for Edvard Grieg. Utenfor her så ser vi nå Nordåsvannet, og det jo en utrolig fin utsikt, spesielt på en dag som denne, hvor våren har kommet, og det jo på denne tiden Grieg da og Nina kommer til Bergen etter å ha vært ute i Europa på vinterhalvåret. Så det sånn april-mai, oftest mai, så kommer de da, som vi sier, de kommer med trekkfuglene og installerer seg på Trollhaugen. Og fra 1892 så var jo denne hytten ferdig. Da kunne Grieg gjemme seg bort, komme vekk fra sånn kjøkkenskramling og støy inne i villaen og ha et sted helt for seg selv. Etter noen år så fikk han installert en ovn her, for etter det første året så var det var jo en kald og regnfull bergenssommer som vi kan ha. Og da fikk han gikt i begge føttene og hadde problemer med å bruke stedet. Så det tok litt tid, så fikk de opp en ovn, og da kunne han jo bruke stedet på en annen måte, også på de kalde og fuktige sommerdagene. Men vi går ut fra at en del av komposisjonene fra i alle fall årene etter 1892 og frem til hans død jo skrevet her i komponisthytten. Så det et spesielt sted, og litt spesielt å få gå innenfor døra og få liksom et blikk inn her i akkurat denne skapende hulen da. Hadde Nina adgang her? Det hadde hun sikkert. Det en historie om at Grieg han var så veldig lett lett å la seg irritere av forstyrrelser. Så det visst nok en historie om at det var noen barn som var nysgjerrige. Grieg var jo allerede da begynt å bli så kjent at de lusket omkring her og prøvde å bygge opp noen steiner så de kunne komme opp i vinduet og se. Og da ble han ganske sint og irritert, og da hadde Nina sagt at må du være litt mild mot dem, så hun hadde servert dem safte da. Dette en historie, jeg har ikke noe dokumentasjon, men dette noe jeg har hørt at har skjedd da, at hun ville mildne ned dette her. Så hun hadde sikkert adgang, men det var nok først og fremst Griegs sted.